Hei hei alle sammen, og hjertelig hei, velkommen til Oppdrag Almås. Det var ikke meningen å skrike der etter trynet der, men jeg trykket på fortfilm når det ikke var meningen at jeg skulle gjøre det, fordi nå skal jo Jonneren stå opp. Det er fridag i dag. Torsdag, tirsdag er det i dag. Så nå skal vi ta oss god tid. Det er interessant å se. Ideelt humør er ikke lenger inspirert. Ideelt humør er nå leken. Da har vi noe å jobbe med. Da må jeg finne ut hvordan man får an leken, da. Men nå er det fri. Og det jeg tenkte at vi skulle gjøre da, er rett og slett å spise lunsj. Gå på do. Ta en kjapp dusj. Så titte litt på TV. Og så ta og reise med Siv Jensen. Siv Jensen. Og fordi nå har jeg tittet litt på kommentarene og bestemt meg for hvem vi skal dra og besøke. Det er ikke noen vi har møtt enda, men jeg er veldig spent på å se hva dere syns om de. Om det er hyggelig at vi besøker dem. Men først må vi spise og bli i greit humør, så vi klarer å være lenge på besøk. Klokka er allerede 3, ikke sant? Jeg lurer på om vi ikke skal ta oss tid til å... Vi gidder ikke ta oss tid til å se så veldig mye på TV. Og nå ble du energisk da. Da håper du ikke blir sliten da. Ok. Her er kartet. I alle disse husene her så bor det massevis forskjellige kjentfolk. Her for eksempel så bor Northug. Han har vi jo møtt før. Og her bor Erna og Siv. Og her bor Zelda og Keys. Jeg har ikke lyst til å vise dere alle de andre husene her. Så det er litt sånn. Det kommer inn i serien når det kommer inn i serien. Så vi snirkler oss. Her er en park da. Og her har forsovet et bibliotek. Et treningssenter. En klubb og et museum. Så her kan vi stikke oss opp her, fordi det stedet vi skal besøke er det huset rett over pila min der nå. Det huset her liksom, det huset jeg veiver over nå. Hvem bor der? Bye Bye og Huggen! Vi skal få besøk til Bye Bye og Huggen, se! Der er Bye Bye i den røde genseren som han har på Minecraft-karakteren sin, og Huggen i den dressen som han har på Minecraft-karakteren sin. Trykker der. Og så reiser vi dit. Vi har ikke møtt Bye Bye og Huggen før, så nå stikker vi bare rett og slett på overraskelsesbesøk til dem. De bodde jo i et veldig fint hus. Man tror jo som har plassert dem i det huset. De bor i Løvegodset. Da vi stikker opp hit da. Og banker på døra. Håper jeg det er noen hjemme da. Jeg får ikke lov til å se inn. Vi får håpe det er noen hjemme da, ellers får vi stikke et annet sted. Banker du på Jon her? Der kunne jeg se den. Jeg bare gikk rett inn! Wow! Se på Huggen da! Han er så dårlig å lage mat! Se Henrik lage mat! Henrik er helt håpløs å lage mat. Og de vet tydeligvis ikke at Henrik er vegetarianer, for her er det eggerøre og bacon for alle penger. Men det er vel vegan bacon da. Og her står vi og snakker med Bye Bye for første gang. Nei, Siv står og snakker med Bye Bye. Og Bye Bye har sagt det morsomt. Ligner det? Ligner det på Bye Bye? Simsei chori. Kabla chabe. Zagu warba. Si noe da. Ja, det får du si fra da, om det ligner eller ikke. Men vårt oppdrag er ikke å stå i et hjørne og se ensom ut. Du kan jo gå her, sette deg ned med Huggen, som nyter sine brente egg. Zan ahoy! Yabdro ziwash. Ligner det på Henrik da? Henrik, ansiktet ditt opp i kamera. Sånn, nå introduserer han seg. Ja. Du må herme etter du sier. Der er deg, Henrik. Du må herme etter deg. Det var spiser. Rasha par baleum. Ha
Du står bare og nikker. Hva er det her for noe tull, Henrik? Du sier jo ingenting. Hva sa du nå? Du må si det, du må si det. Hva syns du selv, Henrik? Syns du at du ligner? Den sleiken, da! Hvis jeg gikk ferdig på B, ass. Ja, men den er, det, er, det er den du har på Minecraft-karakteren. Okay. Nå, Henrik, ut, han er ikke... Takk for deg, Henrik! Dette er min serie. Ok, men målet her må jo bli skikkelig god venn med Bye Bye og Hugen, da. Eller meg og Henrik. Oi, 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 dere er gode venner allerede. Da, vi kan ta opp den tabben her. Her, forhold. Nå står Henrik der. Vi begynner å bli god venn med Henrik. Snakk om matlaging. Det så du at Henrik var interessert i. Og nå er Jonas her også. Bye bye. Det der er før jeg skinner meg, da, tydeligvis. Ta og gjør dagen lysere, og fortell en vits om mote, og bli kjent med, og sladre. Nei, vet du hva? Henrik ville ikke likt om Jon hadde kommet til å drive sladre. Jon har fått vite at Henrik har følgende personlighetstrekk. Munter! Ikke verst. Dette er jo veldig koselig, men nå sitter du der og preiker alle sammen, da. Er det noe mer jeg kan gjøre da? Vi må titte på dette enorme huset de har etter hvert, da. Og du har det ikke så moro, Jon. Jon, hver gang noen er på besøk hos deg, så tar de seg veldig til rette, og så gjør de akkurat hva de vil. Er det noe å vurdere å gjøre her hos Bye Bye og Hugen, kanskje? Ta og snakke litt med Bye Bye også, så du liksom blir greit kjent med han. Ja. Ah. Sitter du der og har det moro sammen? Gjør en etterligning. Gjør et etterfølt kompliment. Bli kjent med han og... Er det der du lyser det? Og så skal vi stikke fra rom til rom og ta en titte. Først og fremst, inni det rommet her, hva kan vi gjøre? Er det noe å gjøre her? Den der kan vi ikke gjøre noe med... Her, her kan vi skifte antrekk! Åh! Skifte antrekk til... Formelt. Siden du har blitt veldig god venn med Hugen nå, så synes jeg at du også skal ta på deg dress. Der vet du! Og så gir han en klem. Ta, la oss teste om Hugen er klar for en bank-bank-vits, et ektefølt kompliment, og så en vennlig klem. Er du åpen for klemmer av folk du bare har snakket med i 15 minutter, Henrik? Hæ? Er du åpen for klemmer av folk du har snakket med i 15 minutter? Jeg ville ikke gått for det selv, men nei, jeg ville ikke følt meg støtt hvis noen gjorde det. Du kan jo se hvordan jeg reagerer. Han ville ikke gått for det selv, han ville ikke følt seg støtt om noen gjorde det. Men nå satte de seg rett og slett ned og så på TV. Så da foreslår jeg at du skynder deg bort til dem og setter deg ned, Jon. Så da kan du sitte der og snakke med dem. Nå gikk og snakket med alle sammen. Se der, da. Fy fader, Rulland. Så kan du heller prøve å gi målet med dagen i dag hos Barba Hugen, er å gi Henrik en klem, uten at det blir flaut. Men da er det veldig bra å sitte her og se på TV og cracke jokes med dem. Se dere, koser dere. Fy søren. Nei, er du ferdig allerede? Trodde det var gøy, ja. Ja, du er veldig aktiv. Ta sett deg ned, Jon. Åh, se så koselig det er, da. Oi, Hugen er veldig mye sånn bak-bak-bak-vitser. Han er veldig energisk. Her er jo prima, du kan være hos gutta i hele dag. Nå er klokka 10. Vet du hva? Jeg skal se når de kaster meg ut, ja. Her er veldig fint rom det her også, da. Nå har vi tittet i stua, nå har vi tittet i spistua. Vi ser kjøkkenet der, vi ser balkongen der. Hva er det her? En stabel med pølser. Er det noen som har grillet pølser? Å, herregud, det er fancy sted Bye Bye Hugen bor, altså. Hvis Bye Bye Hugen blir så fancy, så begynner jeg å lure på hvordan Truls og Newburgh og Rakkerhuset bor, ass. Det var ganske fete steder. Men, Jon, ta stikk opp, da.
Ta sjekk ut fasilitetene over etasjen. Wow, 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 wow. Her var det fancy. Det var mange soverom. Hvem er det som ligger her? Er det noen som har lagt seg? Oi, Boy har lagt seg. Det merker jeg ikke engang. Oi, sånn. Ja, det er bare du som sitter og ser på TV nå. Kan ikke du spille med Hugen, da? Spill sjakk med Hugen. Det ville jeg vært redd for å gjøre i virkelig liv. Altså, jeg, Jonas, ville vært redd for å spille mot Hugen, fordi jeg tror at Hugen er ganske god i sjakk. Men samtidig, jeg spilte en del, ja, da kan jeg ikke forslått den. Kanskje det er noe å prøve? Det er ikke så dumt. Nå får vi se da, hvem som vinner. Jon eller Hugen? De koser seg i hvert fall. Nå er klokka 12, altså. Ja, jeg fikk ikke med meg, så vant jeg, siden det er ingen av dem som er affekterte når du hverken vinner eller taper. Klokken er 12, vet du hva, Jon? Prøv å legge deg hos... Eller prøv å legge deg. Legg deg sov. Prøv å... Sånn. Folk gjør sånne ekstremt upassende ting. Folk gjør så ekstremt upassende ting når de kommer til deg. Bare går rett inn og vinker til veggen og spiller på PC-en og sånt. Åh, nå blir Hugen sint! Fordi du sover i senga hans? Oi, det var ikke meningen da. Men likevel prøve å gi deg en klem. Oi, det var ikke greit det. Ok, men da prøv. Jeg føler det var ditt tegn her for at du kanskje var på tide å stikke. Så nå føler jeg at du skal gi Hugen en klem og dra. Kan du gjøre det? Fribs! Hugen tok imot klemmen! Ok, da tar vi hintet. Vi har pushet sosiale grenser som vi alltid gjør her i Flipklipp med Jon Almås. Vår gode, gode venn og simspiller. Og nå er det på tide å reise hjem, så vi vil ikke plage Bye Bye og Hugen heller. Reis! Bare med deg selv, ja. Rett hjem. Fordi nå er det ikke så lenge til det er arbeidsdag igjen. Her bor du. Reis hjem dit. Yes. Det er rett og slett arbeidsdag. Ja, ikke i dag heller. Ja, du har en fridag til. Hva skal vi gjøre på den fridagen? Vet du hva? Jeg tror det er et spørsmål for neste episode. Så nå tar vi og legger oss. Nå er vi på besøk hos Bye Bye Hugen. Og hva skal vi gjøre i morgen? For i morgen er også en fridag, og dagen etter der, så er jeg tilbake på jobb. Begynner grinden mot det jeg vil tro er B-kjendis. Jeg tror det er neste karrieremål. Og det skal vi jo prøve å komme til. Kanskje ikke neste episode, men kanskje episoden etter der. Vet ikke helt. Men hva skal vi gjøre neste fridag? Det får vi finne ut da. Kanskje tenke på biblioteket. Hva enn man kan gjøre der. Jeg vet ikke hva det er. Eller besøke noen andre. Skriv det i kommentarfeltet. Ha det bra!